Tusen takk for det, Tone. Siden Lerkendal-konferansen startet i går, har vi vært gjennom svært spennende sesjoner som har adressert sentrale, globale utfordringer og løsninger og gitt oss perspektiver på bærekraft. Nå skal vi forsøke å flytte tematikken enda nærmere de bedriftsøkonomiske utfordringene og mulighetene. Sesjonen dere skal være med på nå har vi kalt «Bærekraftige forretningsmodeller». Hvordan ser de ut, og hvordan fungerer de? Før vi går inn på det, så tenkte jeg å bare brife dere kort på hva en forretningsmodell egentlig er. Og bak meg nå så ser dere en figur som veldig enkelt illustrerer hovedelementene i en forretningsmodell. Så jeg har forsøkt å illustrere den med eksempler fra telekomsektoren som jeg kjenner gjennom mitt virke i Telenor. En forretningsmodell består hovedsakelig og veldig enkelt forklart av tre hovedelementer. Det handler om hvordan en virksomhet skaper verdier ut til sluttkunder, til bedrifter. Innenfor telekom så handler det om å levere et sett med tjenester. Det kan være mobiltilknytning, det kan være bredbåndstilknytning, det kan være finansielle tjenester, det kan være banktjenester basert på mobil og så videre. Veldig enkelt. Det er det første. Det andre er hvordan en virksomhet leverer disse verdiene, og da handler det mer om det operasjonelle. For å ta eksempler fra Telekom igjen, så handler det om å investere og bygge mobil infrastruktur. Det handler om å operere denne infrastrukturen slik at det til enhver tid fungerer. Det handler også om å sette opp store kundesentre for å betjene kunder. Det er rent operasjonelle. Det er hvordan vi leverer verdier. Og så er det tredje beinet, elementet i en forretningsmodell, er hvordan en virksomhet kaprer verdier. En virksomhet kan jo ikke leve av bare å levere verdi ut til kunder og drive en stor virksomhet. Den må også ha inntekter. Og inntektene fra tjenestene kommer fra, for eksempel da, i en telekom-setting, fra abonnement, fra bruk av tjenester og så videre. Veldig enkelt fortalt, tre bærebjelker. Hvordan en virksomhet skaper verdier, hvordan leverer verdier og hvordan man kaprer verdier. Når en bedrift blir etablert, benytter den enten direkte eller indirekte en bestemt forretningsmodell som beskriver hvordan verdi skapes. Essensen av en forretningsmodell er at den definerer den måten bedrifter leverer verdi til kunder, lokker kundene til å betale for en gitt verdi. Det høres kanskje litt negativt ut, men det handler noen ganger om å lokke og friste. Og det handler om å omdanne disse utbetalingene til en fortjeneste. Det er forretningsmodell veldig enkelt fortalt. Så tenkte jeg å gjøre et poeng av at vi skal snakke om bærekraftige forretningsmodeller, men det er et poeng jeg må gjøre før vi kommer dit, og det er at de grunnleggende økonomiske lovene endrer seg ikke. Under dotcom-tiden så var det flere som forsøkte å gjøre et poeng av at de økonomiske lovene var endret. Man snakket om the new economy. Slik var og er virkeligheten ikke. De kjente økonomene Shapiro og Varian skrev for noen år siden en bok med navn Information Rules. Poenget i boken var at de grunnleggende økonomiske lovene ikke endrer seg. Det samme gjelder også for det vi kaller for bærekraftige forretningsmodeller. Det er ikke noe helt nytt. De må bygge på sunne, grunnleggende økonomiske prinsipper. Så hva er så bærekraftige forretningsmodeller? Bærekraftige forretningsmodeller, eller sagt på en annen måte, ansvarlige forretningsmodeller, handler om forholdet mellom ansvarlighet og lønnsomhet i et forretningsmodellperspektiv. Og vi skal bruke denne sesjonen til å komme nærmere inn på dette under innledernes innlegg og i paneldebatten. Det betyr at vi ser hvordan en bedrift skaper, leverer og kaprer verdi i en større samfunnsmessig sammenheng knyttet til sosiale og miljømessige verdier. Og en av dagens paneldeltagere, som også først skal holde et innlegg, er Lars Jakob Tynes Pedersen fra Hansøskolen. Han har sammen med Sveinung Jørgensen fra Høgskolen i Lillehammer utgitt boken «Ansvarlig og lønnsom», der de nettopp adresserer problemstillinger knyttet til ansvarlighet og lønnsomhet i bedrifter. De hevder at bedrifter som klarer å kombinere ansvarlighet og lønnsomhet kan bli fremtidens vinnere. Så med denne introen så er vi klare for noen introduksjoner og for Lerkendam-samtalen. Hvordan skifte til bærekraftige forretningsmodeller? Hva er dette, og hvordan skal vi få det til? Og vi er så heldige å ha med oss i alt fem
innledere og deltagere til denne samtalen, bredt representert fra akademia, næringsliv og fra interesseorganisasjoner. Og den første som skal innlede nettopp forfatteren av boken jeg nettopp nevnte, Lars Jakob Tynes Pedersen fra Norges Handelshøyskole. Det som var litt artig jeg vet ikke om dere har fulgt med på Mammon i det siste, vi måtte bruke litt tid på å finne en forsker på Handelshøyskolen som ikke drev med innsidehandel. Og vi fant en. Pedersen førsteamanuensis ved Handelshøyskolen, siviløkonom og doktorgrad fra samme sted. Vær så god, Lars Jakob.